Thailand storebror i Sørøst-Asia. Og svært mye av det som skjer i denne delen av verden springer ut fra Thailand. Av nærmere 70 millioner mennesker kun 0,7% kristne ennå. Thailand Christian Network har en stor lokal stab som bygger relasjoner med menigheter og hjelper dem til å tenke misjonalt. Impuls utfordrer ungdommer som videre bor i Akta-hus mens de får utvikle seg, bygge kultur og bli rotfestet og grunnfestet i kjærlighet. Gjennom ledernettverket får hovedledere og pastorer inspirasjon og veiledning. Og snart TCN-staben klar til å gå i gang med evangeliseringsaksjoner. Her fra Norge sier vi til Thailand, soloppgangens land. Reis deg, bli lys, for lyset ditt kommer. Herrens herlighet går opp over deg.